God kvöld, gode føringar. Jeg har omgått av å hugsa at jeg stakk ut ur høldene. Men da jeg skulle luttaka i en altsjåa paralympiskar svimjekapping var året breka brottliga setta med. Hevas jeg hei livet ved rørsletarne, alt løyve, var det ikke for en ånder brukte året breka om meg at jeg første forkjente meg Ørvis, utanfyr. Årene og i svimjaren Katrin Dagbjergstøtter Johansen. Og i forsønnen vann hun fløyre gullhøyersmerske i paralympiska landslinjen. At hon som holdvaksen av fyrsta sinne var kallat breka, avvarska i kanskje hos ånder så i henne. Men mest av ötlun avvarska til henne egnu kjølsmynd. Hesen er hun sjálv grøyfra. Etter 8 dømi om hvordan de åraspjöldrene vid håndje om holsen kvøra øron avvarska begge ånder og okken sjálv. Og i fyrjon heva vi vid malbordet mengan sett marsk mittel okken sjálv og ånder. Og i klaksustrøynon finnes somme et avskjønnelig spjaldur om halsen. 5 år. Og så var det tar jeg samleid. Vi har også sett marsk mittel okken og teg som høyrer til ærar troarbalkar enn vid. Som har av oss etternøvn. Som byggva ærastane i landen. Som har en annan hoarlid. Vi har mengan lett det som er ørvise. Og i okkara er jo negativt, rått fyre hvordan vi har se hver annan. Hetta forar fyrir samstarv. Du tar suttja vid ikkje eigeløyganar som tøymon vid områda, og tei får heldur ikkje vust okkon hva tei heva a bjóa. Katrin Dagbjergstøtter Johansen er ein av mange føringon som ikkje underst vi året breka. Det skiljer vel. Vi er jo meir enn tei brek vid öll bera, enn tei år som vera fest av okkom. Og menga sia spjöldrene vid nøyta meir om okkon sjálv enn om tei som vil handja spjöldrene, ja. Vi åron og spjöldron kunne vi ha meta eller spotta. Vi kunne sette vire av öll lyses vireskift, og ta avvarskar hukkboren her av land. Og hukkboren avvarskar okkara samfella. Seinast og ærene hever ginger vel, og det er ikkje bæra tog at natturan vil spalt vi. Dirve og viljen til føringon hava omsett gode forstreitnar til framgångt. At vi er fløyre enn 30.000 føringar. At vi tar avlåp av futjarlån. Og at arbeidet er til allar hender sier neka om gode gongna. Av årsens sørsta kvölde kunne vi stedfesta at 2016 gjørst årt fram ur år. Vi har tog allar årsøker til å velja de fagro årene ta i vid områda okkara land og hver annan. Men korsene gjør vi ikke til. Okkara åraskifte menar mengan fram jair. Kontorshavn, framløsleførger. Homofobbar, LGBT-samgånga. Kaffe-latte-mammer i havn, skiparafrura bygd. Til vit og imot tøymon. Og tei og imot okkon. Vi handja spjöldur hver annan og taka støve til hese spjöldrene heldur enn personanar som spjöldrene henga av. Men det er jo per 30.000 folk i farju. Vi tar ikkje råd til å byta okkon så smått sundur og i okkon og tei. I større myndene er jo per ein bølker, og det er jo vit. Ødl. 30.000 folk vi imeskon lusvirum og sjónar mye. Sjálvande skulle vi korsene kunne være ausamt og kjærkast. Ausemjer er jo drøymegen i folkarein, og et løvlet og stundom kvast åraskifte er en grunnleggjande totter og jeg bytja land. Og vi er jo mengan ausamt. Om fiskevinn, om sjukrusversk, om sottmalasamræringar og om pensjon. Onkur toar henda vi og andre toar handa vi. Men framgångt er jo ongantøy en bøynlinja. Gamlo føreske væragøtnar er jo godt dømi om at gøtan fram ma skaka imsa vegi for at ødl få være vi. Ikkje bare tei som orska best, som er djarvast, eller som er stedkjentast. Just tui standa væraner ikkje i øynare bøynare linju. Det ræver om at ødl skulle komme fram. Og i flottare mersking er det sækla tjætje som flyter okkara samfella framma. Tyverre så vi begge utspilling og særande spjölder i tjætjene. Særlig av sosiale middelen viser til seg være lett å skrive år
som vi ångat hadde sagt anledd til anledds. Vi må doa beter å være osamt. At jeg kan støye i utsøkningen til hver ørum helter enn spjøltrunnen. Det høyast vi er osamt, eller ganske særlig ta i videre osamt, og jeg vet at tåsa virlig er. Halkabok minner okkur flere fer av vanta okkur om morgen. Jakobs brev stedfester at tungan er eldre. Og Paulus anminner okkur såleis. Tala tikkara veri alltid domlig, krydda vi salte. Det er torrførst, men tuttingar vi ikke. Tog da folk tåse om gramma røyarar, gløyma teg at tøyr mengan hava brotesleu, skapt arbeidsplass, stora inntøker og lati veltjer opphatter til gau endamal. Og da folk tåse om teg øvensjuk og allmennsetto, gløyma teg at utan allmenna skipaner er ikke samfellet overhøver. Utan skolar, sjukrahus og veier har vinnan haft monande verre kår. Hette døme om spjegande spjølter. Det kvart er større tytning av fiska etter skolvidgjera. Det er bare ikke til å sia. Vi da tørva baven. Stekka i fiskemaveren rakte til laknen. Stekka i laknen rakte til fiskemannen. Og utsøknen til Katrine Dagbjørstrøtter Johansen øyre vera okkon en anminning. Spjaldre, som ånder festo av henne, avvarska henne. Fikk henne kjenne seg utanfor. Sett i en kassa har hun ikke kjent seg heima. Sjálvur kjenner jeg også begge til spjøldur og kassar. Jeg er klaksuskynger i havn, men havnamær i Klaksvik. For å bli unger at arbeide ved fiske med enda som akademiker. Ønsken okkara er bare i øynene kassa. Ønsken er bare 8 spjaldr. Det vet jeg vet. Men øynefaldige kassaner og spjaldrene gjør det lettere å sette marskmiddel okkon og teg. Vi er ausamt, vi ikke er samt vi. Hetta tjener onkom. Vi må tåse folk inn i fellesskapen, heller enn ut ur fellesskapen. Men å sindra fellesskapen er just endamålet ved hodtøkken som fake news og alternativ fakta. Og i 2016 har Høymeren vant seg ved hese hodtøkken. Nå yppa vi bare øksl, ta i avsamlende være avtøkka. Hese raken og øya vita gengge mot. Helter øya vita bytja sannløykan, ta røyelige og samanhalt. Til da hese virne være forfjona er torrførst av samøynast, av semjast. Og som øyn her fire kjemptante tok til, og i fyrjon snurta seg ikke om å finna brøyar semjer, men å finna brøyar ausemjer. Ærastavne kommer samgång og anstøva jaunan oppur jaunon, seta sunderlinde og smahugsan fra seg og narskas øttaleis med utparsenon for å finna værande semjer. Hava seg ikke få alt sutt i jøknen, så er det tørre arbeid å skapa trygga karmar om samfellet. Heldur taka arbeid for nøkron som ikke er helt fullkomme enn ikke å taka arbeid i hverhøver. Her heima kommer flokkadrotteren tyverdig menga fram om viljan til å samøynast. Og her er vi ødel samseg. Kjækstøye har vist seg en menga lyti virreliga gårakeng. Jeg vil også være av at nekve føringar er trøtter av skåtgrøn. Jeg mynter til de fleste er monande litrykare enn svørst kvit. Så det er sjølvand ikke så at alt som en samgånga gjer er rikt. Eller at alt som en anstøva kommer vi er obrukjelig. Mengan er til lyte som skiler parstanar. Jeg vil unge vit et somul for å ta okkur betre parstar fyr. Jeg vil oftere hitta samiene og lea værande værer. En slik være vil folka ekvan om skjøttmarskipana som attan skal være i 2018. Av fyrsta sinne kunne vi til fela stedfesta okkara egna demokratiska grundarleg. Endamal ved skjøttmarskipana er å finna te vi til samtum heller enn bæra struja som te vi til ausamtum. Vi er jo samt om det mesta. Til dømes at i fyrjum råa føringar. At folket skal spyrjast i tytningar med glomal. At bødd skulle vaksa opp under tryggum omstøv. Og eldre skulle hava virelig kår. Vånande kunne vi tåse hauliga saman
og finna det som samøyner. Vi øye øyne mange som daglige samøyna og bytja brøyr, i mittel ryk og fatøk, i mittel økje i landen, og i mittel tilflytare og føringar. Folk og fellesskaper som er kjølt ved de gode årene og hjelpende i hånden. Det så vi til dømes ta i eldre kom i væren belagik. Bjergjegarfelle, fyretøker, myndelaikar og privatpersoner gikk saman for å bæsa elden og hjelpa ta i folk flytja fra hus og heim. Sterkur samhove kommer ødlom fyrir. Og fra væranen kommer fyrst år av eimjogleika og takksem. Men så igjen øysni år som finner orreie og vevn av rysa og kålav og løytene. Hetta var fellesskaper ta i han er bester. Ta vi gjerast øyn stersk øynt og stola for ør. Læt okkur minnast ta vi gjerande sten. Ta øynstadje hever tørv av fellesskapen og fellesskaperen hever tørv at de øynstadje. Nå vi best få tøymar fra nødja åren er stunden kommet til at velja vi te som ferdig er og te som komma skal. Setta vi kausene i møte større spjæging og sunderleing. Mitt minste er rødje og resten av landen. Mitt det allmett lønto og de privatare vinner. De konservative og de liberale. Etter velja vi kausene her vi samøynast og røyna skilja hver annan. Her er som minsta marsk vira hver annan. Til viringen, etla vantande viringen, avvirskar òsne nasta attarlig. Og kommande år tar vi seta malmenning til bøttenon i middeplen, lät okkur ta minnast hvordan tullja de smau byrja at endetaka de år og spjölder vi så auomoksa slønja ut. Gau føringar. Fyrir somme er tikkande tøyen nairyk. Du hon spekliande teker okkur borster fra tøy som pyner. Fyrir ånder er tøyen nei leis. Du hon spekliga fører okkur i møtetøy vid øttast. Men ta det kjemur til tøyina, heva vi ikke valgt. Vi gjør det best av hvordan vi nøyta avmarka av tøyina okkur er tillåta. Min vevn er at vi i kommande året for å standa saman i fellesskapen. Heldre enn å spjæast i bølkon. Jeg vil være skjøtare ved de gode årene. Og jeg vil hugsa om det store avvarskan som år okkar heva. Jeg er teg vi røyna reka, teg som høyra, og ikke minst okkar sjálv. Og i øyne tog her vil heva allar hugsande mødakar, og jeg vil fyrst og fremst være sånn, røyelig, og så et samanhalt. Øysene tar vi det ausant. Godt nudjar, gode føringar. God sykne, førjer.